Na le la le lo lo le le la na le la le lo le la le Hei og velkommen til Riddodottermuseet sin museumspodkast. Jeg heter Kjersti Robertsen og er museumsleder på Kokelv Sjøsamiske museum. Vårt museum ligger innerst i fjorden Refsbotn og i utkanten av Hammerfest kommune. Vi lå tidligere i Kvalsund kommune, men Kvalsund og Hammerfest slo seg ihop. Museet vårt består av et genuint sjøsamisk småbruk, hvor vi har et gjenreisningshus bygd i 1950, en fjøs, et uthus, gammel naustet som tilhører gården tradisjonelt, og vårt nyere museumnaust fra ca. 2012, som huser store deler av båtsamlingen vår. På begynnelsen av 80-tallet så satte kommunaldepartementet i gang tiltak for å styrke sjøsamiske bosetninger. Kokelv Sameforening ble stiftet 2. desember 1983. Formålet til denne foreningen var å ta vare på og fremme sjøsamisk kultur i Kokelv og ellers i Vest-Finnmark. De startet med innsamling av gjenstander og bilder for å dokumentere, sikre og synliggjøre sjøsamisk kultur. Kokelv museumslag ble opprettet i 1991, og de videreførte dette arbeidet. Og de stiftet også Kokelv Sjøsamisk museum i lag med gamle Kvalsund kommune. I 1992 så kjøpte det nystiftede Kokelv Sjøsamiske museum det nedlagte sjøsamiske småbruket Nillagården. Og det er der vi har vår utstilling og samling i dag. Nillagården ble drevet etter sjølbergingsprinsippet med småbruk og fiske og jakt og sanking, noe som gjenspeiles i stor grad i gjenstandssamlinga vår i dag. Samlinga vår er på rundt 1000 gjenstander, og inneholder gjenstander av mange forskjellige typer. Som nevnt tidligere, så har vi en båtsamling. Vi har 12 båter totalt, og alle de her er åpne, relativt små, klinkbygde båter. Inkludert i den samlingen er det blant annet 3 nordlandsbåter, spissbåter, notorry, sjark og livbåt. Vi er per i dag 2 stykker som jobber her på museet i Kokelv. Det er meg, Kjersti, som er museumsleder. Og så er det min medarbeider, hun Annelise Josefsen, som konsulent. Vi jobber for å ta vare på gjenstandssamlinga, og for å tilgjengeliggjøre den for publikum. Både fysisk på museet, men også på nett, gjennom digitalt museum, eller på sosiale medier. Vi jobber også med å ta vare på bygningsmassen på museet, for vi har jo 4 kulturhistoriske bygninger i tillegg til det nyere museumsnaustet. Og det er en stor jobb å skal ta vare på alle byggene våre. Bygningsvern er noe som er veldig viktig når det kommer til vårt museum, og det er også noe museet er nødt til å fortsette å ha fokus på. Vi må jo ta vare på bygningen nå, og vedlikeholde de sånn at de ikke blir ødelagt og ubrukelig, og rett og slett forsvinner ut av historien. I lag med Kokelv museumslag så har vi vært så heldige å få penger fra Forbundet Kysten til å sette i gang et prosjekt som omhandler gammelnaustet, altså det naustet som hører til gården. Vi eier en tredjedel av et fellesnaust, og det er den tredjedelen vi kaller for gammelnaustet. Og det her hele naustet med alle 3 tredjedelene var også det første som ble bygd etter krigen her i Kokelv. Så i løpet av 2023 så skal det naustet settes i stand. Det er en god del arbeid som må gjøres der. Vi må skifte en del bordklær, og det som kan tas vare på må skrapes fri for gammel maling. Deretter må hele naustet males, og vinduene framme over døra må også tas ut og restaureres. Og dobbeltdøra må også få en del nytt bordkle og nye hengsler, eller kanskje vi klarer å ta vare på de gamle, vi får se. Og ny maling. Sånn som naustet er i dag, er det mye som er rammet råte, så det skal bli bra å få satt naustet i stand, slik at vi kan fortsette å bruke det og vise det fram til besøkende. Museet, sånn som det står i dag, har kun en fast utstilling, hvor vi har nesten hele gjenstandssamlingen på utstilling, rett og slett fordi vi ikke har magasin. Det gjør at hvis vi ønsker å ha andre midlertidige utstillinger, enten egenproduserte eller vandreutstillinger som andre har produsert, så må vi leie lokaler for å kunne ha utstilling.
Med mindre det er skiltbasert utstilling eller noe som kan stilles ut utendørs. For utendørsarealet, det har vi nok av. Vi jobber derfor fremover mot et nytt museumsbygg, som vi håper vi kan få til i fremtiden. For et sånt bygg ville gitt både museet og bygda et løft, og hadde vært et springbrett for videre utvikling av våres tilbud til både lokale og tilreisende museumsgjester. Det har vært et ønske om nytt bygg til museet siden 1998, og det har vært flere runder med forprosjekt og prosjektbeskrivelser, men man har foreløpig ikke kommet noe særlig nærmere målet. I år så skal vi feire museet sitt 30-årsjubileum, og vi skal markere det med en utstilling. Det er en midlertidig utstilling som vi har utarbeidet i samarbeid med Merasida i Indre Billefjord i Porsanger. For de har nemlig også jubileum. Merasida blir 20 år i år. De har mange spennende pågående prosjekter der i Billefjord. Og et av de som vi synes er mest spennende er et selskinnsprosjekt de har i lag med Arctic Culture Lab fra Grønland. I september i fjor så kom han Andreas Hoffmann fra Arctic Culture Lab i lag med inuitene Hilda og Gona Seb til Billefjord for å ha to selskinnskurs, som blant annet jeg også var med på som deltaker. Det første kurset gikk med på å lære kursdeltakerne å flå sel, hvordan de bruker de forskjellige delene av selen, og hvordan de bereder skinnene. Det andre kurset var om hvordan man syr i selskinn, og hva det kan brukes til. Da hadde hun Hilda og Gona med seg maler, eller mønster, på forskjellige ting, blant annet votter og lue og så videre. Hele det prosjektet skal dere få høre mer om i en podcast-episode senere, hvor vi skal snakke med hun Inga Elise Pove Videogoma, og han Ove Stødle fra Merasida. Den episoden kommer i midten av august. Vi synes hele prosjektet var utrolig spennende, og det var mye interesse rundt det. Så derfor begynte vi å samarbeide med Merasida om en felles utstilling, som skal stå her i Kokelv i en kort periode. Den åpner nå på lørdag, den 9. juli, og står frem til søndag 17. juli. Og så skal den også vises på Merasida i september, med åpning den 3. september. Med andre ord, den blir innenfor kulturminnedagene. Utstillingen skal inneholde både kulturhistoriske gjenstander av selskinn, men også nyproduserte ting av selskinn fra noen av deltakerne på selskinnskursene i fjor. Den vil vise hvordan selskinn har vært brukt til forskjellige ting i samisk tradisjon, både her på kysten, men også lengre innover i landet. Vi har vært så heldige å få låne selskinnsgjenstander fra Kautokeino Bygdetun, de samiske samlinger i Karasjok, fra duoyer Heidi Persen og duoyer Ove Stødle, og også fra meg selv med et par votter, og fra Rakel Solvang, som har sydd helt splitter ny selskinnshua til utstillingen. Utstillingen inneholder også innhold fra Merasida sitt selskinnsprosjekt. I anledning jubileet har vi også vært så heldige at Ran Holding har støttet oss med penger til fine formidlingsskilt på museet. Disse skiltene er under produksjon, og vi håper å få satt dem opp på museet i høst. Skiltene viser historien til Nillagården og museet, og forteller også om båtene våre, om båtbygging, om fiske i Refsbotn, og om livet til sjøsamene her i området. Nå på lørdag den 9. juli så åpnes altså utstillingen her i Kokelv. Og vi skal ha kake og kaffe, og så skal folk få lov til å se på utstillingen. Og vi gleder oss å dele denne utstillingen med dere som kommer. Og gratulerer til Kokelv Sjøsamiske Museum med 30-årsjubileum, og gratulerer til Merasida med 20-årsjubileum. Takk for at dere hørte på. Vi høres! Na na la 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 la